sånn her, det er ikke så mye storfisk akkurat i dette motvatnet her, men det bruker å være mye. Det er noen store fine. Hvordan er det? Er dere fornøyd med det her? Jo, ja da. Det er ikke det dårligste. Det er langt ifra. Det er sånn gjennomsnittlig, hva skal man si, god gjennomsnittlig fangst. Så er det jo ikke med. Jeg har flyttet bakken lenger ned. Nå trekker jeg jo ganske likt i forhold til hva av de andre som er større da. Det er ikke så stor litt man setter nota ut her da. Er det mange igjen som trekker not her oppe i Autun? Nei, jeg vil kanskje si to gårdsplasser som trekker aktivt da. Eller, ja, så å si årlig da. Ellers så er det nok ikke noe mer enn det. Så er det nota her, og så er det nota på gården vår som egentlig er aktivt i bruk. Per dags dato. Men hvorfor gjør dere det her? Ja, man kan vel finnes det flere årsaker hva man kan begrunne det for at, men det er noe sosialt og det interesse og holde vannet i takt og ja, det er jo en fin måte å kultivere og holde fiskebestanden i på en god kvalitet, og så er det noe, holdt jeg på å si, kjekt å drive på med litt sånne kulturelle ting som var livsnødvendig før i tida. Tidligere var det mange som trakk not her oppe. Ja, det var det. Det var noe, for å si nesten, de fleste fastboende her hadde jo sin egen not og sine faste plasser de trakk not. Og da trakk de jo not så sine, hvis ikke daglig, så i hvert fall flere ganger i uka for å få mat. Og det var noe hovedsakelig sik da, de fisket her i dette vannet. Så da var det både kokt sik og stekt sik, og så tok de og salta sik til vinteren og røkte sik. Men de som Autje-folket dro ikke ned til elva og fisket? Jo, det gjorde de også. Det er flere, kan du si, tradisjonelle notfiskeplasser borte ved Stalonjavi og ved Chabrasjokka-munningen dro de masse not, og nedover mot Myron og sånn, så det var noe ganske mye, holdt på å si, tidskrevende arbeid. Det var noe sånn som min farmor brukte å si når hun var liten, så da hadde de jo egentlig ikke motor, så da rodde de også nedover med håndmakt ned til Kautokeinoelva, dro not der, og så var det tilbake igjen midt på natta, og så opp igjen neste morgen og drive på med slått, og når kvelden kom så var det ut med not igjen, og det var sånn den tre ting på sommeren da. Det er veldig effektivt å fiske med not når man har kunnskapen om det, og hvor og når og sånn man skal sette det ut. Så man kan få stor fangst av det, og det er jo egentlig, holdt på å si, i forhold til fiskekvaliteten også, hvis man skal snakke om kvalitet på fisken, så blir kvaliteten på fisken mye bedre enn fisk som er fanget i garn. Så får fisken helt i 100% livet når du får den opp, og fisken har ikke fått noen trykkskader fra garnmerker og sånt.
Det merker man når man koker siken, at man merker utrolig forskjell på om den fanget med not eller med garn. Det merkes stor forskjell. Får ikke sårene på fisken som får garn. Får dere ørret på not? Det hender, ja. Det en god bestand av ørret, og ganske storvokst ørret i dette vannet, men altså som på sommerhalvåret så nå ørreten mer en bifangst da. Det en bonus av og til, men utover mot slutten av august, eller la oss si slutten av september da, om man orker å stå og trekke not i skumninger og i mørket, da kan man få alvorlig mye ørret, altså spesielt sånn her i rundt elvemunninger og sånt da, hvor ørreten samles. Jeg har jo sett noen bilder av enkelte storfiskere her fra Aukje med stor ørret. Ja, den finnes, det finnes en del av dem, men holdt å si, det går noen timer imellom hver av dem da, spesielt hvis man skal fiske med stang da. Har ørret, den opprinnelig fisk, eller den tilført? Akkurat her i dette vassdraget jeg litt usikker, men jeg vet om enkelte vann her i nærområdet, som for eksempel Årasjauri, hvor jeg egentlig, holdt å si, ja, eller at den har i hvert fall kommet fra andre vann hvor den har vært tilført til, som har tilknytning til, og altså de siste 20 årene så har det egentlig vært, eller for 20 år siden så var det veldig sjelden man fikk ørret der borte. Da var det for det meste røyer, men på de siste 20 årene så har det blitt alvorlig mye ørret, og stor fiskespisende ørret. Og det merker vi på røyebestanden også, at røyebestanden har jo egentlig gått kolossalt kraftig tilbake. Men kan man gjøre noe med ørreten? Det finnes jo muligheter for det, men det som litt vanskelig med ørreten er at ørreten en fisk som man kaller for en aktiv jeger, som jakter aktivt i alle vannlag, og som vandrer over store områder i vannet på jakt etter mat. Mange sier jo også at gjedda også en uønsket art som spiser ørret og røye, men sammenligner man gjedda og ørreten, så ørreten en mye større trussel for andre fisk. Gjedda holder seg for det meste veldig stasjonært, og holder seg stille i bukter og mellom siv og gress, og tar fisk som kommer forbi, mens ørreten den jakter aktivt og bevisst. Det mange sånne, holdt på å si, ja, la oss ta for eksempel et eksempel for 10 år siden, da jeg var fisket på isen i Årasjauri. Her fikk jeg 6-7 sånne fine røyer til steikinga, sånn 20 cm lang. Og samtlige hadde bitemerker etter ørretkjeften i seg. Så det... Men å fiske aktivt etter og målbevisst etter ørret, det litt vanskelig. I alle fall i sånne store vann som vi har her oppe da. Da det noe mest egentlig om høsten, senhøsten, når ørreten samler seg i bekker og kulper for å gyte, at man kan ta en stor fangst av den da. Har dere prøvd det? Ikke sånn, vi har ikke kultivert etter ørret bevisst enda, i hvert fall i forhold til bygdelaget. Men vi har snakket om det da, at kanskje vi skal modernisere oss og gå bort ifra det her med å fiske ut abboren, og i stedet for å begynne å fokusere på ørreten. Men man ser jo det når man trekker not og setter garnet på senhøsten på sånne plasser hvor ørreten samler seg for å gyte, så får man jo en god del. Så det absolutt en mulighet. Så nå klargjøres det for neste trekk? Ja, nå er det bare å få hele nota opp i båten, kjøre fisken til dem som skal sløye og koke
Og så når vi har fått levert fisken, så starter vi ut og trekker et nytt notvatt med en gang. Det er bra trim det her i lengden, om man holder på med det her flere timer om dagen. Hvor mange ganger for sommeren trekkes det not? Tja, I dag, altså... Ja, altså i dagens samfunn, eller nå i denne moderne tiden her, så altså, på gården vår så trekkes det vel, jeg vil si gjennomsnitt 5-6 ganger i året, på sommerhalvåret da. Det var, ja nå bor ikke jeg... 14 dager siden trakk sist. Ja. Men nå bor ikke jeg personlig her da i Kautokeino lenger, så på en måte hadde jeg selv bodd her på en måte, så hadde jeg sikkert dratt not flere ganger mer aktivt da. Men det er jo kjekt å få være med på det her, altså. Det er noe sånt arbeid som jeg har på en måte vokst opp med, både med mine onkler og tanter og besteforeldre, og jeg har vært med på det her årlig, så det er jo en fin... Jeg liker å holde på med det her. Jeg synes det er morsomt. Vil nottrekking, vil det dø ut? Ja, hvis det fortsetter på den måten som nå, altså, så gjør det nok det. Men vi har jo, det er derfor vi har på en måte disse her notdagene da, for å forhåpe å rekruttere den yngre generasjonen til å, i alle fall hvis de ikke fortsetter med det her, men i alle fall at de får kunnskap og får viten om det her, at dette er noe som drives med. Men jeg tror det handler litt om at i dagens samfunn så er ikke dette her en nødvendighet lenger. Det er så enkelt å dra på butikken og få kjøpt seg ferdig produsert mat, og som er pakket og klart, og du trenger ikke hverken sløy eller tilberede det på noen som helst måte. Den maten er der. Men det er vel ganske langt mellom siken inne i de butikkene? Det er det. Det er det absolutt. For noen år tilbake i tid så var jeg innom Rema 1000 her i Kautokeino og spurte dem direkte ut at hadde ikke det vært noe å ha en ferskvaredisk? Jeg kan komme med fersk sik 2 ganger i uka til dere. Ja, det har de hatt lyst på lenge. Det var det eneste spørsmålet da som kom, det var det at har du godkjenning fra Mattilsynet? Nei, det har jeg ikke. Og det er liksom der det stopper da, at privatpersoner har ikke lov i forhold til den norske lov å levere sånt fritt inn da. Så der tenker jeg at det kunne kanskje ha vært noe endringer for å gjøre det enklere for oss som trekker not og som får såpass mye fisk på et notdrag, og som kanskje ikke får brukt opp all fisk. Det kunne ha vært en fin mulighet å levere fersk fisk, sånn at andre kunne også ha fått tak i det. Kanskje et mottak? Ja, for eksempel. Det kunne også ha vært en mulighet. Det er jo utrolig mange her i Kautokeino som driver aktivt med fiske, om det er, men kanskje ikke akkurat med not, men i hvert fall garnfiske på sommeren. Det er jo veldig mange som tar 4-hjuling og henger og en gummibåt med på hengeren og tar med seg en 20-30 garn og drar ut og fisker, og så det kunne absolutt vært et marked for det. Det er vel kanskje flere som savner fisken enn det fiskere? Det er det absolutt. Det er veldig mange som bruker å spørre har du litt fisk til meg også, kan jeg få kjøpe av deg, kan jeg få litt sånn og sånn og sånn. Så det er jo absolutt folk er glad i fisk her oppe, spesielt sik og røye. Det er liksom de 2 fiskene der som er mest populære.